Hei, nå har vi kommet frem til siste videoen I denne serien om ostefamiliene. Høgst uhøytydelig alt sammen, men forhåpentligvis så har det vært litt å lære underveis, og at det blir litt mer I dag. Jeg avslutter som regel kvarsmaking med blåmuggoster, fordi at de kraftigst I smak, så det gjerne greit å avslutte det her, slik at det ikke løper noen risiko for at blåmuggen ødelegger smaksopplevelsene for andre litt mer sarte oster. Så det det. Jeg har to oster her I dag. Det ene til høyre, det Roquefort, som da en saumelksost fra det syrlige Frankrike. Den veldig hvit, og det fordi nettopp fordi den av saumelk, og saumelk og geitmelk har ikke beta-karoten, så det at de ostene får bli hvite. Osten til venstre Phoenix fra Stavanger Ysteri. Den laget av økologisk kumelk. Og dere ser at den mye gulere. Og det har igjen da med beta-karoten I kumelka jeg som da reagerer og gjør at osten blir gul. Melka hvit, og osten blir gul. Sånn det. Blåmugg historisk sett var ikke ansett som noe bra. Hvis vi går tilbake til romertida og Plinius den eldre som skriver om det her, så ansåg romerne blåmugg for å være en feil. Og I boka The Cheeses of the World, som, den som kom ut I 1961, den har kommet ut I mange utgaver etter det, men da skriver de blant annet at Blue Cheshire isn't made, it happens. Og Cheshire jo på en måte en hvit ost, som av og til ble blå. Og det skjer. I dag så det både en hvit og en blå Cheshire, sant sett. Så det fordi de lager den blå. Og blåmuggen skjer for de aller fleste oster at blåmugg, altså penicillium roqueforti, som en muggsopp, blir tilsatt I ystemelka. Og sånn sett da begynte å vokse etter hvert. Så det jo ikke en naturlig grej som med en del andre, for eksempel, som setter seg skorpe, sånn mukor for eksempel, som kommer naturlig fra omgivelsene. Så blåmuggen blir tilsatt. Men med I hvert fall to unntak. Jeg skal ikke si at det ikke flere, sannsynligvis så det litt flere, men det to veldig kjente oster. Det ene Cabrales, den spanske osten som blåmuggosten som blir laget nord I Spania, som da blir ystet som en vanlig ost, ligger 14 dager på ysteriet, og blir da satt inn I grotter I Picos I Europa, altså det I provinsen, eller Asturia, eller hva det måtte hete. Altså det heter Asturia, men det en provins, den og sånn. Og så utvikler den I løpet av et par tre måneder, så utvikler den en blåmuggkultur. Helt fantastisk. Den andre bløde terminion, som blir laget opp I fjellet I Savoie. Den blir laget mer eller mindre som en alpeost, og så blir den satt til modning, og kan hende bløde terminion blød, og kan hende den ikke blød. Og der, for Cabrales, så sitter penicillium roqueforti I grottene, I veggene på grottene, og da setter seg på osten når den kommer inn. For bløde terminion så sitter en annen blåmuggkultur, eller en blåmuggsopp, sitter på graset, blomsterne, urtene som vokser opp I fjellet, den heter penicillium glaucum, og den går da med melka inn og ut, og kanskje materialiserer det seg, den seg som blåmugg I osten etter hvert. På en måte blåmuggstrukturen I bløde terminion helt annerledes enn det vi på en måte kjenner fra tradisjonelle blåmuggoster, som på en måte litt sånn persillekvaster og striper fordi de blir priklet med nåle for at det skal komme litt oksygen. Det skjer ikke med Cabrales, det skjer ikke med bløde terminion. Derfor naturen går sin gang. Cabrales blir blå, bløde terminion blir nødvendigvis ikke det. Så, men det jo to oster hvis man opptatt av blåmuggost som verdt å smake på. Så
Ja, så det är sånt sett blåmuggen, den har på en måte kommit till, och så kan det ju hända att det var Karl den store då som på en måte satte fart I det här, för att det där är ju en historia om han där han den fredag kom på väg till sin residens i Aachen eller Aix-la-Chapelle, idag känt som Aachen. Han måtte ta inn hos en biskop, det var naturlig å ta inn hos en biskop, det var tross alt hans folk, og biskopen visste ikke at han kom, så han, og det var fredag, og fisk hadde han ikke, så han tilbønna ost og brød, og det var da en blåmuggost. Da Karl den Store satt og spiste, han brukte kniven og pilla ut blåmuggen, og biskopen tok mot til seg og sa at nå plukker du ut det beste. Og Karl den Store var ikke verre enn at han prøvde å spise og likte det han gjorde. Han var ferdig med måltid, så sier han til biskopen at jeg skal ha 2 vognlass I år av denne osten til min residens. Og da vegra biskopen seg og sa at ja, men det vet ikke vi. Jeg kan ikke garantere at den blå. Og det bekreftet jo litt inn I historien med at blue cheshire isn't made, it happens. Altså, blåmuggost var ikke noe man bevisst gikk inn for å lage, men det var noe som skjedde. Men da sier Karl den Store at del de I 2 da. Og det måtte han altså gjøre for å forsikre seg om at det var en blåmugg, og så sendte han på disse vognglassene. Sann det, og kanskje var det da starten til at blåmugg ble en ost som ble akseptert, for å si det sånn. Vi kan begynne med roquefort og smake litt på den. Roquefort jo slik at den må modnes I disse kalkstensgruvene i roquefort-sur-Soulson, så det heter. Nå ikke det slik, altså man kan jo på en måte mene litt sammen hva man vil, for dette osten må stå der bare I 14 dager, og så kan den jo gjøre med den hva den vil, og grunnen til at dere får en skorpeløs ost, at nettopp at den står der bare I 14 dager, da får på en måte muggen satt seg litt, og så blir den tatt ut igjen, og så blir den pakket inn I aluminiumsfolie, og så fortsetter den sånn sett utviklingen der, og da får ikke osten utviklet skorpe. Den roqueforten her en typisk eksempel på at sånt skjer, og den da modnet hos Mons, som jo en affinør. Ysteriet har laget den, satt den 14 dager I grottene, tatt den ut, sendt den til Mons for videre modning, og det fremdeles en roquefort, for han har de på en måte 14 dagene I grottene som han skal ha. Så sann det. Jeg synes jo roquefort fantastisk god, den kraftig. Den litt sånn sandet I konsistensen. Den har en vanvittig fin sødme, og så den veldig salt. Det ikke det her blant de salteste. Etter min mening så det Karl, som vel det eneste ekte håndverkshysteriet. Det bare 7 ysteri som kan yste. Roquefort, av de 7 så Societé det største, som vel har kjøpt opp Papillon, så de nå har 80-90% av markedet, og så de 6 andre som tar seg av resten, så de ganske små. Så, men fin, lang smak, altså det så fantastisk godt, men det jo litt kraftig da, så hvis ikke du tåler det kraftige, så ikke roquefort for deg. Så jeg kjenner jo bak I halsen at den svir litt, så den har pondus, altså det helt fantastisk. Det så godt, og så det fint med litt sødme til. Derfor jo liksom sånn den klassiske kombinasjonen til roquefort, det jo en sautern. Og så har vi stilten og portvin. Men hvis du kommer ned til området rundt roquefort da, det jo sånn Aiveron, det heter det vel, når det altså syd for Massif Central, så vil de kanskje også si at du skal drikke lokal rødvin til.
det jo et område, altså Roussillon-Languedoc, som det i hvert fall hette historisk sett, har jo en del sånn kraftige rødviner, og i Roquefort vil man kanskje si at du skal prøve en tradisjonell rødvin derifra. Så det er jo det. Så vi vil nok drikke søtt til. Sånn. Så skal vi gå over på den andre, som er Phoenix da, fra Stavanger Ysteri, kumelk. Den her er lagret i 7-8 måneder. Helt annen type ost. Har ikke det kornete i konsistensen som Roqueforten har. Er kremete, ja. Har sødme, ja. Melk, ja. Ja, bittelite grann snev av bitterhet. Det er helt i orden. Gjør ingenting. Lise som lager osten er litt uenig med meg om det. Men jeg er kanskje veldig sensitiv mot, eller i forhold til bitterhet, slik at jeg tar det veldig lett. Der er et snev av den. Men det er fantastisk god ost, så du skal ikke la det plage deg. Så en helt annen konsistens. Her er det litt sånn uten blåmugg og sånn, så det, og det skal nødvendigvis ikke være blått overalt, så det er viktig å få med seg. Veldig god ost. Anbefaler. Gå på butikken og kjøp. Ja, veldig bra. Hvis du har lyst til å lære mer om ostene og ostefamilier, så anbefaler jeg selvsagt mine osteperler. Du kan kjøpe dem på nettsidene mine, altså osteperler.no, eller du kan gå i bokhandelen og spørre etter den, eller Haugen Bok, eller hva du vil, i en del ostespesialer. I hvert fall hvis du er i Tromsø, eller Bergen, eller Oslo, og litt forskjellig, så har de boka der. Og der står det veldig mye mer om blåmugg og alle de andre ostefamiliene. Verdt å lese, synes jeg da. Så hvis du har fulgt med alle, tusen takk for at du har vært innom.